við buska, við streng bá og stressa. Það kannski ángóði mál enn í jólamannan. Hvað við renna eftir eða renna undan, vita við þess ekki. Við høyra om vinir og starfsfélagar ikke hefur undan að fara nýju við stress. Stress er et år som ikke lasser framhaldiga og munum vatnar. Kanska kjenst det av at kappingen og avbjörningarna ikke var versjonen til media. Og det er hittar støvnan tutning av vera ånd. Arbeidsplasset krever det, familien krever det, og vi krever det av personen. Internettet, telefonen og alle hævdelser hentlager gjerra at vi alle tøyna får innlitt og hva tine gjerra og sette der kanskje kløv til åpne om hva vi åtte er kjørst. Såleis er det ikke fyr. Jeg vet at tøyen stender ikke sted, og det blir ikke tid å bakke etter. Men her skal vi det part på oss mjølkene. Så det er vi som sitter dagskrona, tøy øyne vi som kan sitte mørk. Men det krever mjølk, men vi kunne ikke melde oss ut i samfunnet. Vi er en part til å tøy, og tøy vil vi tøy i grinning, med hvert mål og med hvert minne. Vi skal av imens med oss den har tørv av å sette feriene nye, så er det godt vi gjør en aktivitet om som tvinger opp med oss til, njøter lønene og bare hosene opp. Vi kunne med den andre sette bilen og føre en gangetur, ser den ut til så hun har litt genka og ikke har hans sin del. Jeg spørger i december, vi har ikke slag av smak på den helt enn å kjøpe trusler. Og det kjennes godt, minner om fyr, minner om ånden som ikke kommer, stakker jeg, stinner jeg, og bare vær, uten øyne og tjør for øyne. Og jeg sier det således, han var spurt om hvor hun drømte av symme. Da vil jeg omgå til erkloven av en telefon eller øyne og skjermen. Det er veldig av kvalitetsstyr. Gå til øyne størsfolk og gjester. Og i det så gjør vi at byen og inntil at velgjøret gjør ikke, og en frysted, hvor ikke finnes ærestene i forrum enn i faktisk. Hetta er nýtt og spennandi. Hetta er nýtt og spennandi og gefur avgjørst møyning í dagsins samfélag. Her fara vit að sætta av, fýla høyna og mýtja vatna. Eg er samferð um at hetta tilboð fyri at gera mongu gott. At vit hava so ungir starfsfólk sum bæði að dreyma við okkur fram, er bara so fantastiska gott. Tú tey er so langt að starfsfólk kunnu vita stóra rásum og so mykje vita mynda bøgin. Da er bare i første kjenne veien og vilja male, så kan du fjerne meg. Høvast arbeid i drina vi jo, så kunne vi til det treknast om at velgjørigheten blir åpne. Torstilen med røndra folk og klarførst velgjørigheten av besta folk, og øye tog torstilen med støvra folk til det. Støvra takk til tippen størstfolk i kymmelighetene, takk til borgerskjøra og til omsidningene og burra. Jeg skrepa nokt i reio og hører tøyne til. Men det verste ikke er at ikke øyne skal stekke av, hosene opp og verste etter og njøte hos dem. Du tar en mjøl vi tar tøy, og du er mjøl du skal lima. Hjertelig er velkommen, du tar velkommen til synderne, og gleder jeg å ikke sånn.